Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. TAF-ordningen har vist seg som en meget vellykket ordning der elevene kan kombinere yrkesfagopplæring og fag som gir studiekompetanse. Det er nå blitt kjent at Utdanningsdirektoratet vil endre ordningen sånn at den blir mer lik dagens lærlingeordning. Endringene begrunnes i at vitnemål fra videregående opplæring ikke gir rom for å dokumentere elevens fulle kompetanse. Hva er problemet med å lage et tilpasset vitnemål for TAF, og stiller statsråden seg bak den igangsatte i realiteten nedleggelse av TAF-ordningen? Dette spørsmålet er jeg veldig glad for å få, fordi jeg ser at det er diskusjon, særlig i Møre og Romsdal, om hvorvidt TAF-ordningen skal fortsette å eksistere. Og hele mitt utgangspunkt for diskusjon rundt TAF, det er at dette er veldig vellykket, at vi ønsker å finne en form på hvordan dette kan videreføres. TAF er altså en mulighet til å kombinere en yrkesfagopplæring og samtidig som man får studiepoeng, og det har vist seg veldig vellykket mange steder. Derfor er utgangspunktet for spørsmålet helt feil, det er motsatt. Det er sånn at Kunnskapsdepartementet har tatt initiativ til å klargjøre rammene for en videreføring av tilbudet, og dette har jeg også orientert representanten Henning Warloe om her i spørretimen for nøyaktig et år siden. Jeg er kjent med at de mange meldinger departementet har fått om hvor vellykket TAF har vært i de fylkene som har hatt tilbudet, tilsier at dette er en ordning som vi skal videreføre, og som fylkene skal ha mulighet til å legge til rette for. Og det er derfor vi har startet arbeidet med hvordan vi kan sikre TAF-tilbudet for fremtiden. Det er flere grunner til at det nå er behov for å klargjøre de rammene som skal trekkes for fortsatt TAF-drift. Det ene er at den integrerte opplæring av full yrkesopplæring og studiekompetanse over 4 år er lokalutviklet uten å være en del av den offisielle strukturen innenfor videregående opplæring. Nå tilbyr halvparten av landets fylkeskommuner ulike fagvarianter av TAF og ulike måter å organisere tilbudene på. På noen punkter er en del av tilbudene ikke i samsvar med de rammene som gjelder for fag- og timefordelingen innenfor videregående opplæring. Det har også vært nødvendig å gi dispensasjon for å få utstedt gyldig vitnemål for fullført videregående opplæring gjennom et TAF-opplegg. Gjennom vinteren 2010-2011 drøftet representanter for departementet og direktoratet ulike måter å videreføre TAF på med representanter for TAF-skolene og skoleeierne, samt de organisasjonene som er opptatt av TAF. Og dette resulterte i at departementet i mai i år sendte ut et forslag til rammer for den framtidige TAF-opplæringen og ba om synspunkter på disse. Alle fylkesmenn, fylkeskommuner og ulike organisasjoner i arbeidslivet ble bedt om å gi tilbakemelding på forslagene. Og de rammene som ble sendt ut var utformet slik at det hverken er nødvendig med lov- eller forskriftsendringer for å gjennomføre dem. Hovedpunktene i forslaget var at opplæringen fortsatt skal kunne føre fram både til full fagkompetanse og studiekompetanse, men at fylkeskommunene selv velger om det skal ta sikte på generell studiekompetanse eller ytterligere fordypning i visse studiekompetansefag i tillegg til fagopplæringen. Nåværende premiss om at det enkelte tilbudet må bygge på å gjennomføre et frivillig, nært og forpliktende samarbeid mellom aktuell fylkeskommune og berørte lærlingbedrifter ble foreslått videreført. Vi har nå fått inn mange høringsuttalelser på dette, og vi vurderer de synspunktene som har kommet. Elisabeth Aspaker til tilleggsspørsmål. Ja, jeg mener altså at kunnskapsministeren har en stor pedagogisk utfordring. Hvis man mener at man har sendt ut noe som skal bidra til å klargjøre rammen, og de som sitter der ute klart oppfatter dette som et angrep på hele ordningen, og at den i realiteten står i fare for å bli nedlagt, sånn som den har vært etablert og har vært en suksess gjennom mange år. Og når statsråden sier at dette er et problem oppfattet som et problem i Møre og Romsdal, så det er en stor sannhet med modifikasjoner. For det er jo nemlig sånn at det er ikke bare fylkeskommunene. NHO har reagert, og man er også ganske rystet over at dette samarbeidsrådet for yrkesopplæringen ikke er konsultert i saken, ikke har vært tatt med på råd i forhold til hvordan man skal kunne gjøre det her fremover. Så jeg lurer jo på hvordan det er mulig at saken er kommet så skjevt ut fra hoppet, at det oppfattes der ute som at ordningen nå er i ferd med å bli nedlagt, og så står altså statsråden her og sier at det er stikk motsatt som var hensikten med den høringen. Statsråd Halvorsen.
Jeg sender gjerne over en kopi av det brevet som har gått ut til representanten Elisabeth Aspaker, som ser at vi har skissert noen forslag til hvordan TAF kan videreføres, og bedt om synspunkter på det. Og så langt har vi fått 22 høringsuttalelser, og 16 av dem, det vil si 75%, gir tilslutning til de forslagene som er. Så det betyr at hvis det nå er noen som er urolig for TAF, har synspunkter på de forslagene som er sendt ut på høring, og som vi gjerne vil ha synspunkter på, det er derfor de er sendt ut, så må de sende de synspunktene til oss. Og vi er lydhøre, vi til og med saumfarer mediene for å få dem, i tilfelle det er noen som faller for fristelsen på å okke seg i mediene i stedet for å sende synspunkter til oss når de har den muligheten. Så da vil jeg gjerne invitere til at hvis det er noen urolige der ute som nå ikke har fått fremmet sine synspunkter, så må de sørge for at de formidles, selv om ikke de har holdt høringsfristen. Den ble utsatt til slutten av august, for vi er opptatt av å finne en form på TAF som betyr at dette kan videreføres, fordi det har vært en litt hybrid i systemet. Aspaker. Ja, president. Jeg er for så vidt litt beroliget av det svaret som statsråden kommer med nå. Men til det siste statsråden sier om en sånn hybrid i systemet. Ja, men vi må ikke bli så systemopptatt at ikke hybrider som viser seg vellykket og som store suksesser også kan finne en plass i systemet. Og man må kunne på en måte gjøre det på en sånn måte at man slipper å sitte ute og lage på en måte sånne særregler og tilpasninger. Men jeg har da et konkret spørsmål til statsråden til slutt. Vil statsråden nå innkalle Samarbeidsrådet for yrkesopplæringen og bidra til at man får godt gjennom denne saken, og at de som da sitter med skoen på, og som i dag er så fornøyd med denne ordningen, faktisk også kan bli tatt med på råd før departementet tar sine endelige konklusjoner. For jeg har altså hatt møter blant annet med NHO, som slett ikke føler seg sikker på at det på en måte som er sendt ut på høring vil bevare TAF-ordningen i den form den i dag har. Statsråd Halvorsen. Hvis NHO er bekymret for det, så bør de kontakte men de står selvfølgelig fritt å ha samtale med representanten Aspaker, men de bør også gjerne ta en kontakt med meg om det. SRI er et veldig viktig samarbeidsorgan for oss. Dette er selvfølgelig også et tema der, men altså intensjonen med det vi nå ønsker å få til, det er hvilken form TAF skal ha permanent fremover, fordi det nettopp har vært et skoleslag som har kombinert både studieforberedende og yrkesfagene. Så det er det ingen grunn til å stille noe som helst slags spørsmålstegn ved. Jeg er forundret over at en sånn misforståelse kan oppstå når det er det motsatte som er tilfellet, og når vi har sendt ut en skisse til hvordan det kan gjøres, og ber om tilbakemeldinger på det. Kom med de tilbakemeldingene til alle dem som er opptatt av dette. Vi er opptatt av at vi skal klare å få denne skoleformen til å fortsette.